Hola amigos. Ja, se på denne rare himmelen da. Se på den rare himmelen. Jeg skjønner ingenting av det. Ja, ja. Nei, vi har det bra. Vi har det. Men det var skyer. Og det var litt uventet. Skyer på himmelen nå, midt i juni. Det skal ikke være skyer på himmelen i juni eller i august. Det skal være skyfritt da. Nei. Det betyr at vi får det et par grader kjøligere enn vi ellers kunne hatt. Så det vil si at i dag så blir det ikke mer enn 3, 4, 35 grader maks. Og det er greit nok det, altså. Men ja, hetebølgen vil vi heller ikke ha. Så nei, vi får si at 35 grader er greit. Ja, i dag så skal de servere espetos her på Bar Aurelio. Det er sånne store sardiner som blir grillet på den båten som står der bak meg under palmen. Enormt kjekt. På tirsdag var vi så Elektra på det 2000 år gamle romerske teateret her i det. Og det skal jeg si ga mer smak, altså. Så nå har vi bestemt oss for å gå og se Ajax den 25. august på Endre sin fødselsdag. Egentlig så hadde vi tenkt oss å kjøpe billetter i går, men av diverse årsaker så ble ikke det. Så jeg tror vi går og kjøper billettene i dag, for vi vil ha de aller beste på orkesterplass. Ja, så det er ikke noe vits i å kødde, holdt jeg på å si det. Skal du først gå og se teater, så må du gjøre det skikkelig. Det nytter seg ikke å kjøpe billetter på hudlo. Nei, nei, vi skal ha det beste. Og i kveld så skal vi altså ha espetos. Kom til Merita, så smak det du også, altså. Det er jo helt utrolig bra. Kom og smak espetos.